på standen til Stikkebjørg på Nordnorsk Villmarksmesse i Bardu finner du et rikelig utvalg av votter, lester, lue og tøfler i naturfarger som svart, hvitt, grått og brunt. Villsaugarn er et tradisjonsrikt naturprodukt med historie helt tilbake til vikingtida. Strikkebjørg fra Tromsdalen ser fram til å møte deg på stand til en trivelig ullhandel.